Hei, Ola. Syns du også at porsjonene her er små? Hei, Ingrid. Ja, jeg la merke til det med en gang. Jeg blir ikke ordentlig mett av så lite mat. Nei, jeg heller. Jeg trodde det skulle være mer mat. Kanskje det er en trend med små porsjoner nå. Kanskje det. Mange restauranter gjør det samme. Forrige uke var jeg på restaurant i Bergen, det var likt. Ja, jeg husker at noen steder i Oslo er slik også. Jeg savner å spise på steder med store porsjoner. Enig. På hytta lager vi alltid mye mat. Ja, hjemme lager jeg ofte større middager. Hva liker du best å lage til middag? Jeg liker å lage fiskegrateng, det er enkelt og godt. Det er min favoritt også, og man blir mett. Her føler jeg meg nesten mer sulten etterpå. Det er sant. Jeg kunne spist en ekstra hovedrett. Kanskje vi skal bestille en dessert også? God idé. Kanskje porsjonen er større. Hva slags dessert liker du best, Ola? Jeg liker sjokoladekake. Hva med deg, Ingrid? Jeg elsker karamellpudding, det er veldig norsk. Ja, det er det. Vi må nesten prøve begge deler. Ja, det må vi. Kanskje vi blir mette da. Har du prøvd å lage dessert hjemme noen gang? Ja, men jeg er ikke så flink. Det blir litt klissete. Jeg skjønner. Jeg pleier også å søle mye. Neste gang kan vi lage middag sammen hjemme. Det er en fin idé. Da kan vi lage store porsjoner. Ja, og da blir vi sikkert ordentlig mette. Definitivt. Skal vi bestille dessert nå? Ja, la oss gjøre det. Jeg håper det er godt. Jeg også. Dette blir spennende. Hei, er det ikke litt bråkete på toget i dag? Jo, jeg synes folk snakker høyt. Spesielt de bak oss, ikke sant? Ja, jeg tror de diskuterer fotball. Jeg liker vanligvis tog, men ikke så mye støy. Det er vanskelig å slappe av noen ganger. Jeg forstår deg. Jeg leser ofte bok på toget. I dag er det nesten umulig med så mye lyd. Hva pleier du å lese? For tiden leser jeg en bok om Oslo. Det høres spennende ut. Hvem har skrevet den? Den er skrevet av Lars Mytting. Å ja, jeg kjenner til bøkene hans. Kanskje jeg bør ta med hodetelefoner neste gang. God idé. Musikk hjelper mot høylytte folk. Har du et tips til rolig musikk? Ja, jeg liker å høre på Sigrid. Hun har mange fine sanger på norsk. Jeg skal prøve det. Togtur blir bedre da. Toget til Bergen er ofte roligere. Enig, jeg reiste fra Bergen i sommer. Da sov jeg nesten hele veien. Det høres deilig ut, jeg vil ha en stille reise. Men litt snakk er også hyggelig. Sant, vi har nå en fin samtale. Ja, det er hyggelig å prate med deg. Hvor reiser du i dag? Jeg skal til Drammen for å besøke familien. Så hyggelig, jeg skal til Oslo for jobb. Reiser du ofte med tog? Ja, nesten hver uke. Og du? Jeg tar tog når jeg skal besøke venner. Det er en fin måte å reise på, selv med bråk. Wow, kelneren husker alt uten å skrive ned. Ja, det er utrolig. Hvordan klarer han det? Jeg vet ikke, jeg ville glemt alt med en gang. Kanskje han har trent mye på det. Kanskje. Vi bestilte jo mange ting. Sandwich til deg og suppe til meg, ikke sant? Ja, og drikkene våre. Han skrev ingenting. Han må ha veldig god hukommelse. Tror du alle servitører gjør det i Norge?
Nei, jeg har sett de fleste bruke blokk. I Oslo noterte servitøren alltid på papir. Det gjorde de i Bergen også. Denne restauranten er spesiell, altså. Det er veldig imponerende, synes jeg. Han smilte alltid og var rolig også. Ja, ingen stress. Det gjør opplevelsen hyggelig. Jeg lurer på hvor lenge han har jobbet her. Skal vi spørre ham neste gang han kommer? God idé. Jeg er nysgjerrig på teknikken hans. Kanskje han har noen gode tips. Eller kanskje han bare har et superminne. Ja, som en elefant, sier vi i Norge. Det visste jeg ikke. Morsomt uttrykk. Vil du prøve å huske bestillingen neste gang? Nei, jeg tør ikke. Jeg hadde glemt alt. Haha, jeg også. Vi er ikke som servitøren. Se, nå kommer han med maten. Alt ser riktig ut. Han gjorde ingen feil. Imponerende. Vi må gi ham et stort tips. Helt enig, han fortjener det. Vel, la oss nyte maten nå. Ja, god appetitt. Hei Per, har du litt tid til å snakke? Hei, Ingrid. Ja, selvfølgelig. Hva gjelder det? Jeg tenker på de ansatte i resepsjonen. De møter ofte vanskelige kunder. Ja, noen kunder kan være ganske sinte. Det må være stressende for de ansatte. Absolutt. Det er ikke lett å være høflig hele tiden. Tror du de får god nok opplæring? Vi har kurs om å håndtere kunder, men kanskje ikke nok. Noen ganger føler jeg at de trenger mer støtte. Spesielt når kunder blir veldig aggressive. Jeg er enig. Kanskje vi kan gi dem flere verktøy. Ja, for eksempel rolig kommunikasjon. Eller hvordan man tar pauser etter tøffe møter. Det er smart. Mange blir slitne etter slike situasjoner. Kanskje vi kan arrangere et nytt kurs i Oslo? Det hadde vært bra, mange ville sikkert bli med. Jeg så Cecilie var veldig sliten i går. Ja, det forstår jeg godt. Hun hadde 2 vanskelige kunder. Hun håndterte det rolig, men det var ikke lett. Kanskje vi bør rose de ansatte oftere. Det kan hjelpe på motivasjonen. God idé. Litt skryt gir mer energi. Skal vi snakke med sjefen om dette? Ja, det syns jeg. Vi må støtte de ansatte. Kanskje vi også kan ha en hyggelig lunsj sammen. Det høres koselig ut. Et lite avbrekk hjelper mye. Jeg kan sende en e-post om forslagene våre. Flott, Ingrid. Da blir det lettere å hjelpe alle. Takk for praten, Per. Det var nyttig. Takk selv, Ingrid. Ha en god dag videre. Ha en fin dag, Per. Se, Christian, dette markedet er virkelig livlig. Ja, Anna, jeg elsker hvor fargerikt alt er her. Luktene er så gode. Jeg kjenner stekt fisk og bakverk. Det minner meg litt om Torgallmenningen i Bergen. Ja, stemningen her gir feriefølelse. Har du vært på nattmarked før? Nei, dette er første gang. Har du? Bare 1 gang i Oslo. Det var også veldig spennende. Se på de små bodene med håndlagde smykker. Kanskje vi kan kjøpe en suvenir derfra? God idé. Jeg liker å ha noe å minnes turen med. Hva har du mest lyst til å prøve? Maten eller varene? Mat. Jeg er sulten. Skal vi smake på noe lokalt? Ja, kanskje grillede pølser eller ferskbakst. Ferskbakst frister. Jeg ser noen selger boller. Norske boller er alltid godt, spesielt med rosiner. Er det også frukt her? Jeg ser epler og jordbær.
Ja, og sikkert honning fra lokal birøkter. La oss kjøpe litt frukt til frokost i morgen. Bra idé, det er hyggelig å spise lokalt. Hør på musikken, det er et lite band som spiller. De lager god stemning, jeg kjenner melodien. Det minner meg om sommernetter hjemme i Trondheim. Ja, det er noe spesielt med nattmarkeder. Tror du det er åpent hver kveld? Vet ikke, vi må spørre en av selgerne. Jeg liker virkelig å rusle her blant folkene. Markedet er fullt av glade ansikter og latter. Det er så koselig å være her sammen med deg. Takk, Anna. Dette er en fin kveld. La oss ta et bilde ved bodene før vi går. Ja, det må vi, så har vi et minne fra denne natten. Hei, Thomas, har du løftet mange kasser i dag? Hei, Ingrid. Ja, det har vært mange tunge esker i dag. Disse eskene er virkelig tunge, ryggen min kjenner det. Du må være forsiktig med ryggen når du løfter. Ja, jeg prøver alltid å bøye knærne først. Det er lurt. Jeg lærte det også da jeg startet her. Syns du det er slitsomt å jobbe med tunge varer? Noen ganger, spesielt etter en lang dag. Kjenner du flere som jobber med tunge løft? Ja, broren min jobber på lager i Bergen. Arbeider han også med store paller og esker? Ja, han bruker ofte en gaffeltruck for å hjelpe seg. Vi har ikke gaffeltruck her, bare traller og vogner. Stemmer, det gjør jobben litt tyngre for oss. Har du noen gang jobbet på byggeplass? Nei, men jeg har venninner som er snekkere. Jeg beundrer folk som bærer murstein hele dagen. Ja, det må være veldig krevende for kroppen. Mamma jobbet i butikk og bar tunge varer også. Det er mange yrker hvor man bruker mye muskler. Vet du hvor mye en stor kasse her veier? En av disse veier kanskje 15 kilo. Oi sann, ikke rart man blir sliten etter en vakt. Det stemmer. Hvile og gode sko hjelper mye. Jeg skal kjøpe bedre sko til jobben snart. God idé. Jeg fikk nye støvler til jul. Syns du flere kvinner jobber med tunge løft nå? Ja, jeg tror det blir mer vanlig for kvinner også. Det er bra. Alle kan løfte, hvis vi løfter riktig. Enig. Det viktigste er å passe på kroppen. Vil du hjelpe meg å flytte denne esken nå? Selvfølgelig, la oss løfte sammen. Hei, har du sett hvor mange som sover på toget? Ja, det er ganske mange som sovner underveis. Jeg forstår det litt. Det er så behagelig lyd her. Toget suser stille, og setene er myke. Noen sover med hodet mot vinduet. Andre sover med hodetelefoner på. De fleste ser veldig trøtte ut om morgenen. Ja, særlig de som pendler fra Lillestrøm. Jeg pendler fra Asker. Jeg har ofte lyst til å sove. Sover du noen gang på toget? Jeg prøver, men jeg er redd for å sove for lenge. Haha, det har skjedd meg en gang. Jeg våknet 4 stopp for sent. Å nei, måtte du ta toget tilbake da? Ja, jeg kom for sent på jobb den dagen. Det hender ofte at folk går glipp av sitt stopp. Min venninne mistet Oslo S en gang. Oi, det er jo hovedstasjonen. Hun ler fortsatt av det nå. Jeg liker å lese bok på toget i stedet. Det er lurt. Jeg liker å høre på musikk. Noen ganger hjelper musikk meg til å slappe av. Ja, det er koselig her med rolig lys. Folk blir litt roligere når det er tidlig morgen.
eller sent om kvelden, da sover mange også. En gang så jeg noen snorke høyt. Hva gjorde folk da? De bare smilte, det var litt morsomt. Det er hyggelig når alle er vennlige. Ja, stemningen er ofte fredelig på toget. Jeg syns det er fint å begynne dagen sånn. Enig. Slapp stemning før arbeid eller skole. Hei, Erik, du har på deg de gamle buksene igjen. Ja, mamma, de er så behagelige her hjemme. Jeg skjønner det, jeg har også min favorittgenser. Hjemmeklær er alltid mest komfortable. Disse buksene bruker jeg aldri ute, de er bare for huset. Slik har jeg det også med denne blå T-skjorten min. Den T-skjorten er veldig myk, jeg liker den. Takk, den er gammel, men fortsatt god å bruke. Har du klær i skapet som du aldri bruker ute? Ja, flere stykker, for eksempel denne ullgenseren. Du bruker alltid ull om vinteren. Ja, det er kaldt i Oslo nå. Jeg har noen slitte sokker også, de er kun for hjemme. Slitte sokker er best på stuegulvet, ikke sant? Absolutt. Ingen ser dem her. Når får klær være for hjemme, syns du? Når de er gamle, ødelagte eller bare ikke pene lenger. Riktig, og når de er ekstra myke og varme. Foretrekker du pyjamas eller vanlige klær hjemme? Pyjamas om morgenen, vanlige klær senere. Jeg går nesten alltid i joggebukse hjemme. Vi ser jo hyggelige ut sånn også, gjør vi ikke? Jo, jeg syns vi ser koselige ut akkurat nå. Jeg liker å slappe av uten å tenke på mote her. Det er også fint å bare være seg selv. Du har en gammel hettegenser jeg aldri ser ute. Den grønne, den er min favoritt hjemme. Passer perfekt til rolige søndager. Ja, særlig når vi ser film sammen på kvelden. Alle burde ha klær som er kun for hjemmebruk. Det gir en følelse av komfort og frihet. Neste gang kan vi rydde i gamle klær sammen. God idé, mamma. Kanskje finner vi flere hjemmeklær. Pappa, jeg tenker mye på å flytte for meg selv. Å bo alene er spennende, Emma. Hvorfor vil du det? Jeg vil prøve å være selvstendig og lære nye ting. Ja, alene må du lage mat og rydde selv. Det er sant. Hjemme lager du ofte middag for oss. Jeg må lære å lage mat selv hvis jeg bor alene. Det klarer du, men av og til kan det føles ensomt. Blir man ofte ensom når man bor alene, syns du? Kanskje litt, men du kan invitere venner på besøk. Ja, det hadde vært hyggelig. Jeg liker å ha besøk. Fordelen med å bo med familie er at man snakker mye. Det er sant. Vi spiser sammen hver kveld her hjemme. Jeg liker de lange samtalene våre rundt bordet. Det gjør jeg også, Emma. Det er koselig. Men jeg vil også lære å vaske klær og handle mat selv. Det er lurt. Jeg kan lære deg å vaske klær. Takk, pappa. Og noen ganger kan du besøke meg. Selvfølgelig, jeg kan komme med ferskt brød fra bakeriet. Jeg elsker det ferske brødet fra Oslo bakeri. Ja, det smaker ekstra godt på søndager. Blir du trist om jeg flytter hjemmefra? Jeg blir litt trist, men også stolt av deg. Takk, jeg skal ringe deg ofte, og vi kan spise middag sammen. Det blir fint, vi kan lage taco som vi pleier på fredag. Fredagstaco er favoritten min, det vil jeg ikke miste. Du kan også ta med klesvask hjem av og til. Haha, ja, jeg tror jeg må det noen ganger. Du lærer fort, Emma.
Jeg har tro på deg. Det er godt å høre. Jeg gleder meg til å prøve noe nytt. Men jeg vil alltid komme hjem til familien i helgene. Hjemmet vårt vil alltid være åpent for deg. Takk, pappa. Jeg er glad vi kan snakke om dette. Det er viktig. Familien er alltid her for deg. Hei, Markus. Har du spist middag allerede? Hei, Ingrid. Ja, jeg spiste litt tidligere i dag. Og jeg spiste akkurat nå. Alle spiser visst til ulike tider. Ja, det virker som vi aldri spiser sammen lenger. Jeg savner å spise med familien rundt bordet. Jeg også. Nå har alle så forskjellige timeplaner. Når pleier du å spise middag i ukedagene? Som regel 5:00, men i dag var jeg sulten 4:00. Jeg spiser ofte senere, kanskje rundt 7. Mamma spiser enda senere, tror jeg. Ja, hun kommer alltid sent hjem fra jobben. Pappa spiser ofte alene på kjøkkenet også. Det føles litt kjedelig, syns du ikke? Jo, det er ikke så hyggelig alene. Jeg liker det best når alle er samlet rundt bordet. Det er koseligere med samtaler og latter. Kanskje vi kan prøve å spise sammen i helgen? God idé. Lørdag passer for meg. Hva skal vi lage da, tror du? Hva med pizza? Alle liker pizza. Ja, jeg kan lage salat ved siden av. Mamma lager sikkert en god dessert også. Det blir bra, vi kan dekke bordet sammen. Og kanskje høre på litt musikk? Absolutt, det lager god stemning. Kanskje vi kan invitere bestemor også. Ja, hun liker slike hyggelige middager. Da prøver vi det på lørdag. Avtale, det gleder jeg meg til. Jeg også. Endelig middag sammen igjen. Vi må bare minne alle på tidspunktet. Det skal jeg gjøre. Takk for praten, Ingrid.